Nå skal jeg ta så sagt på et tema, så jeg tror at alle har sa så lite ut av. Jeg lå inn i spillet, landet i en runde. Bussen begynte å kjøre, og den tur ville tro deg jeg ville. Overtilter, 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 overtilter. 120 menn, landet der jeg ville. Alt jeg møtte der, var et shotgun inn i trynet. Overtilter, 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 overtilter. Jeg slo i stykker skjermen, rev ut tastaturet, hev den dritten ut. Og dette er bare fordi at bussen dro over, sier han for at kunne ta oss og bygge opp til refrenget om igjen. Overtilted, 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 overtilted. Hvorfor er tiltet så dumt?